Ja, da ønsker jeg dere igjen velkommen til Brølende Lam, den profetiske tjenesten. Det er fint at dere også er med oss denne uken. Vi har med oss Emilie Olsen fra Vennesla, som er her som gjest på programmet i dag. Velkommen til deg, Emilie. Fint å se deg. Så vi har jo snakket nå om dette med drømmer og syner og åpenbaringer, og jeg tror vi skal fortsette litt grann på det før vi da snakker litt med Emilie og hva hun kjenner i sitt hjerte. Vi begynner med profeten Habakkuk i kapittel 2 fra vers 1. Jeg vil stå på min vaktpost og stille meg på festning i muren. Jeg vil holde utkikk og se hva han vil tale til meg, og hva jeg skal svare når jeg irettesettes. Da svarte Herren meg og sa, skriv synet ned. Jeg rister tydelig inn på tavler, så den som leser det kan løpe av sted. For synet gjelder en fastsatt tid som ennå skal komme. Det lengter etter enden, og det skal ikke lyve. Selv om det dryger, så vent på det, for det skal sannelig komme, det skal ikke utebli. Se, der er den oppblåste, hans sjel i ham er ikke oppriktig, men den rettferdige ved sin tro skal leve. Og det bibelverset i fireren, det er jo vi veldig glad i, altså den rettferdige skal leve ved tro, men i forkant av dette så ser vi hvor viktig det er å være åpen for drømmer og visjoner, og ikke bare at vi skal være åpne for dem, men at vi skal ta det alvorlig, skrive ned de drømmene vi har, skrive de opp, og etterpå da la Hellige Ånd hjelpe oss med tolkningen av de og tydningen av de, fordi det som er veldig klart utifra skriften, det er jo det at Gud gjerne bruker bilder for å kommunisere med oss. Vi ser jo Jesus talte mange lignelser. Han talte ofte lignelser for at de skulle høre og høre, men ikke forstå. Men de som virkelig i Herren lengtet, de skulle forstå, og disiplene, de forstod ikke de heller, så Jesus måtte sette opp da og dele inn da drømmene, eller da lignelsene, i da elementer, og så kunne han forklare hva de forskjellige elementene betydde. Og det er sånn kanskje det er med dine drømmer også, at du kanskje ikke helt forstår de. Jeg kan dele en liten drøm som jeg hadde her i går natt. Da drømte jeg egentlig en litt sånn fryktinngytende syn, for så vidt. Fordi jeg drømte at jeg var på fisketur. Jeg er veldig glad i å fiske. Og denne drømmen som jeg nå deler, den har jeg for så vidt hatt veldig mange ganger. Så det er tydelig at Gud, han er på meg for at jeg skal være oppmerksom på hva han har kalt meg til å gjøre. Men i alle fall så drømmer jeg at jeg da er ute og fisker i en da ganske stor båt, jeg og min kone. Og så plutselig så får jeg på en kjempestor fisk, og jeg bare kjenner hvordan den drar. Men poenget er at jeg sitter der med, eller står der med fiskestanga, og har et sånn tynt snøre. Men merkelig nok så ryker ikke denne sena. Og jeg drar på, og etter en stund så vikler da sena seg inn i propellen, og båten den går noen runder. Min kone, hun var liksom, gikk ned noen sånn trappetrinn for å håve inn denne fisken. Vi hadde ikke sett den enda, men i alle fall så får vi da, på grunn av at denne har kveilet seg, denne snøret, så må vi dra det ut ifra propellen, og båten kommer på rett kjøl igjen. Men heldigvis så hadde ikke sena ryket, men den er veldig tynn, så den skulle jo egentlig vært røket for lenge siden, både på grunn av den store fisken og på grunn av de omstendighetene som skjedde. Og vi bare drar videre inn, men så kommer denne sena, har satt seg fast i et sånt kjempestort isberg. Og det skulle jo være helt umulig at det isberget skulle kunne gi etter, men i alle fall så dro vi videre, og så bare
så bare delte det der isberget seg. Og etter hvert som jeg dro dette inn mot båten, så smeltet det og gikk i oppløsning. Og det var jo et, for så vidt et ganske sånn sjokkerende drøm. Det var fryktinngytende å ha den drømmen. Og hva betyr den drømmen? Og da må jeg begynne å tenke litt på hva sier denne fiskebåten meg? Jo, det sier meg det er fangstskuta. Så det er altså da tjenesten da, som jeg har. Og så har du da denne fiskestangen, det er jo det agnet som vi har. Og kan du si, det kan virke så lite og så uinnselig, men ved Guds nåde og ved Guds kraft, så skal det bringe en høst som jeg ikke i min fantasi, eller hva jeg forventet, kunne regne med. Og hva symboliserer da denne isflake? Jo, det er da opposisjonen, de som er imot tjenesten, de religiøse, men de kan ikke stoppe det som Gud har begynt, om man er villig til å gå. Det var bare sånn liten eksempel på hvordan man kan da få drømmer, og hvordan man kan tyde det. Så hvis jeg skulle profetert ut den drømmen, så ville jeg sagt, Herren har kalt deg og utvalgt deg for en tid som denne. Han har gitt deg fangstredskap som i kanskje dine øyne ikke vil holde mål, men se, sier Herren, jeg har kalt deg for at du skal bære stor frukt, så vær ikke bekymret, vær ikke fryktsom, men stol på meg, søk min nåde, søk den hellige ånd, så skal jeg føre deg fram, sier Herren. Det vil også være de som kommer imot tjenesten, og som kommer til å stille spørsmål, og vil prøve å knuse den, men, sier Herren, jeg er den som har kalt deg, jeg er den som har utvalgt deg, så bare fortsett å gjøre ditt verk. Om det ser lite ut nå, så skal du få se at den motstand som er imot det profetiske, den skal smelte og den skal smuldre bort, sier Herren. Og jeg har kalt deg for å bringe inn en fangst for mitt rike. Det var bare et eksempel for hvordan du kan da tyde en drøm du får som kanskje i seg selv ikke fungerer. Hvordan er det med deg, Emilie? Har du, får du drømmer, eller får du mer sånne drømmer, sånne drømsyner når du slumrer inn? Jeg ser mest, jeg kan se ting i synet. Så kan jeg se ting i bildet. Jeg ser ofte ting i et indre syn. Kan du si at jeg har opplevd flere ganger at jeg kan be, og plutselig så forsvinner jeg vekk. Men jeg søver ikke, og jeg er heller ikke vågen, så det er en slags tilstand der. Jeg kan ikke forklare det, men jeg ser ofte ting i syn og bilder. Ja. Jeg har hatt opplevd ting på det området. Ja, du er jo nå en elev av profetskolen. Hvorfor reiser du fra Vennesla og helt opp hit onsdag for å gå profetskolen her? For det at for det første så er det Jesus ønsker det, og for det andre for det at jeg ønsker å bli utrustet til å kunne virke profetisk blant mennesker og blant ufrelste. Mennesker jeg ønsker å bli utrustet på det området. For jeg har aldri hørt om, jeg har hørt om den profetiske tjenesten, men jeg har ikke hørt om en skole som har tatt seg av det før. Så det er nytt og spennende, så jeg er interessert i å gå på den. Ja. Ja, dette her med, som du nevner, at du har et hjerte for evangelisering, for markedsplassen. Og det er jo mange, mange eksempler i Bibelen på hvordan Gud brukte da menn og kvinner for en tjeneste, en profetisk tjeneste, da i de mest ugudelige systemene som var på den tiden. Vi har jo Josef, han hadde jo en lang vei å gå, som vi også var inne på forrige program. Josef, han var en som hadde egne ambisjoner. Han ønsket å vinne anseelse ved sin åndelighet. Han var ikke først og fremst den som ønsket å tjene og velsigne og dekke over sine brødre, men han var der for å fremheve seg selv, og det ble hans bane på kort sikt, men Gud hadde jo gitt han denne gaven som, og den tjenesten som da først ga han hodebry og problemer fordi han var umoden, men så gikk han en vei, og gjennom det så ble han den som kunne tyde drømmene i både
Potifars hus og så siden i fengselet. Og så var han da den som ble satt til å tyde faraos drømmer og ble satt over alle rikdommene i Egypt. Vi har også Daniel, som var en mann. Han var jo bare en ung mann da han hadde høy innsikt og åpenbaring og evne til å tyde drømmer, som vi også snakket om sist. Slik at Gud ønsker virkelig at vi skal bruke det profetiske miljøet på markedsplassen, blant mennesker. Og jeg tror det er mange. Altså, det ser vi også ut fra skriften, at det er jo mange hedninger også, som ikke tror på Herren, som får drømmer, drømmer fra Herren. Og det er drømmer som ofte gjør at de tenker og tenker, men de finner kanskje ikke løsninger. Jeg tror mange i dag søker i New Age, de søker inn i det kulte for å få svar på sine drømmer, eller rent sånn psykologisk, bøker som handler om drømmer, og du kan selvfølgelig finne en del svar der, men du kan ikke bruke psykologiske bøker, drømmebøker, for å så da finne ut hva Gud vil. Da må du bruke Guds ord og Den hellige ånd. Og det er det vi ønsker å trene opp, Emilie. Det at man da får visdom og nåde, og får da denne salvelsen til å kunne finne ut hvordan Gud taler. Så som når du bare tar noen bilder som Herren har gitt deg, så, som et sånt eksempel som har vært av betydning for ditt eget liv. Ja, jeg opplevde at den dagen jeg ble frelst, så opplevde jeg at Gud viste meg en menneskeskare med menneske. Som, altså det jeg ser en svær menneskeskare da, som roper til Gud. Og de bildene jeg har sett siden jeg ble frelst, og jeg har sett i 9 år de bildene der. Og jeg bedt for det, og stadig så ber jeg til Gud om at mennesket skal bli frelst. Og jeg hører at de roper til Gud, og ja, det er mennesket som Gud ønsker nå med evangeliet. Så du kan jo si, egentlig så har Gud gitt deg da et syn, eller et indre bilde, som på en måte har formet deg til å være en som ønsker å nå da ut med evangeliet. Du opplever at du har en evangelistisk salvelse over livet ditt, eller du har en lengsel etter å være der ute og høste inn sjeler, og det har også blitt formet i deg, fordi du har fått en indre bilde som Gud har gitt deg i ditt indre. Ja. Ja, jeg opplever at det ligger noe evangelistisk der. Og, altså, jeg kan ikke akkurat si at det er noe reinspikket evangelist, men at Gud kan bruke meg på å vitne. At Gud kan bruke meg til å fortelle andre mennesker om Jesus. Fortelle hva han har gjort i mitt liv. Og jeg merker det at når jeg stender for en menneske, så kan jeg merke at jeg kan få en veldig åpenbaring på Guds ord. Jeg kan lese ting i Bibelen, og så kan jeg få en voldsom åpenbaring på det. Og så merker jeg at Gud bruker meg til det. Og at Gud åpner munnen min, sant? At jeg trenger ikke å stole på meg selv, men jeg kan stole på at Gud, han kommer med sitt ord. Ja, dette her med å få en profetisk hilsen, som da skal gjøre en sterk. Jeg tenker på, hvis vi leser, jeg har tatt dette her på noen programmer tidligere, men i 1. Timoteus, i kapittel 1, vers 18, så leser vi at dette påbudt gir jeg deg, min sønn Timoteus, ifølge de profetier som tidligere er kommet om deg, slik at du ved dem kan kjempe den gode strid. Altså, jeg forstår ikke at folk kan være imot den profetiske tjenesten. Jeg forstår ikke at mennesker kan prøve å så tvil om den profetiske tjenesten. Her leser vi altså hva Paulus sier til Timoteus, også ved ifølge de profetier som tidligere er kommet om deg, slik at du ved dem kan kjempe den gode strid. Vi trenger det profetiske for at vi kan kjempe den gode strid og presse oss gjennom til seier. Akkurat som du, Emilie, da har fått dette indre bildet på at du skal berøre mennesker, så er det noe som lever i deg, og som ikke stopper i deg. Du tenker og drømmer og ber og søker, og om ikke du gir deg, så vil du oppleve og skal få være med og høste mange, mange sjeler. Når du kjemper da med disse ordene, at ikke du betviler det, selv om omstendigheter
profetene kan si noen ting, kanskje mennesker sier noe annet om deg, så vet du, dette har Gud gitt meg. Dette har Gud gitt meg. Og da skal du få se at det Gud har lagt i ditt hjerte, Amen. Det skal Herren også fullføre gjennom deg. Takk, når du Jesus. Bare vet at det er Gud som har lagt det der. Du vet at han har talt til deg. Du er ikke den da som gir deg på det han har talt. Fordi omstendighetene, vi må alltid komme igjennom. Det var som denne sønnen til Paulus, da, for å si det sånn. Åndelig sønn. Altså, han, vi ser også det i neste brev, så oppmuntrer han Timoteus igjen, for han hadde også da lagt ned sine nådegaver, og Paulus sier, vekk opp igjen de gavene som du har fått ved at vi la hendene på deg, står det der. Så det er så viktig at vi ikke går da bare i det naturlige. Nei, vi må søke høyere opp og bevege oss inn i den overnaturlige, hvis vi skal kunne få innflytelse og berøre mennesker i den hellige ånd, slik at vi skal få se det som Gud ønsker, Halleluja. Som er vekkelse, reformasjon og helbredelse. Ja. Amen. Så som du synger jo også en del, Emilie, og hvordan er det med, er det noen av disse sangene som du føler du får ifra Herren, og at de har en profetisk karakter i seg? Ja, jeg har jo fått sanger da. Så når jeg skriver sanger, så taler Gud i teksten til andre mennesker som kanskje er det vondt, og mennesker som trenger å bli berørt av Gud. Jeg opplevde at når jeg ikke var kristen, så skrev jeg sang og dikt. Og det som er så rart å se tilbake på, at midt i teksten og midt i sangene, så har Jesus talt til meg. Og i en av sangene så taler Gud til meg at han ønsker skal bli frelst. Men når jeg ser tilbake nå, så tenker jeg så sterkt det, altså. Men når jeg skriver sang og tekster, så er jeg fullstendig om for den hellige ånden, ja. Jeg ønsker ikke at noen mennesker skal komme inn der hvis det skal være bra. Men dette her med musikk og sang og, og sånn, nå dekker vi jo egentlig for så vidt mange emner her, jeg tror at vi har veldig sterk lovsang i dag, mange plasser, men det å bevege seg inn i den profetiske dimensjonen på lovsangen, på tilbedelsen, og det å begynne å betjene mennesker med en profetisk sang, jeg tror at det er mange, mange som trenger en ny oppmuntring og et miljø hvor man kan begynne å vokse inn i det her, og begynne å bruke da sangen og instrumentene for å betjene mennesker i den hellige ånd. Hvordan opplever du det i den sammenheng du er? Er det noe som man oppmuntrer, eller er det noe som du føler at det er mangelvare i lovprisningen også? Altså, jeg opplever det at Guds kraft kan være der, men jeg opplever det at mange ganger så stopper vi salvelsen. Vi stopper Gud med å komme inn, fordi at vi har alt for mye perfeksjonisme og kontroll på ting. At sånn og sånn skal det være, sånn og sånn skal trommene være, sånn skal gitaren være, sånn skal møderen være, sant? Og jeg tror det at i de siste tider så vil det bli annerledes, at Gud kommer til å ta fullstendig over møderne i siste tider. Det er det Gud vil. At vi skal slippe, en predikant faktisk skal slippe å gjøre så mye, men at Guds kraft bare skal komme, og at det mennesket bare blir berørt av Gud. Veldig spennende du deler der. Jeg tror det er på tide at vi som Guds folk våger å slippe mer til Herren. Men det kan være litt fryktsomme for oss, fordi vi liker å bevege oss der hvor vi er kjent, der hvor vi vet liksom både inngangen og utgangen. Vi har liksom lagt opp, sånn skal vi ha det. Men det å slippe den hellige ånd til, jeg minner meg om egentlig denne historien ifra Esekiel, eller historie, det er for så vidt en profeti som Esekiel hadde i kapittel 47, hvor han profeterer om dette vannet som stiger. Først så er det at man vannet når til anklene, og så er det videre til knærne, til hoftene, til midt igjen. Men så er det så mye vann at ikke du kan vade over. Og jeg tror at det er den tiden vi går inn i nå for våre menigheter, hvor ikke vi lenger kan ha råd til å gå bare ved strandkanten der og ha kontroll, eller gå ut til liv for den saks skyld og våge oss ut dit, men at vi kaster oss ut der hvor Herrens ånd skal føre oss dit han vil, så vi kommer inn i denne profetiske dimensjonen og salvelsen, hvor
rett og slett tid og rom, det oppheves, og de fysiske lover oppheves, men hvor vi skal få se helbredelse, vi skal få se tegn, vi skal få se befrielser. Dessverre så er det så mye demoner, så mye religiøst feste i våre forsamlinger og i våre liv, og Herren ønsker å frigjøre oss fra det, han ønsker å frigjøre oss fra alt dette her som roper og skriker og prøver å hold oss tilbake for virkelig det Gud har for denne tiden. Og det er jo akkurat det du snakker om, Emilie. Mm. Det at du savner også en mer frihet, ja. og at vi våger å liksom legge av våre planer. Mm. Det er veldig bra at vi har planer. Mm. Det er veldig bra at vi er forberedt. Men vi må også være villige å la den Hellige Ånd dra, og at han kan lede oss dit han vil. Jeg tror at Jesus sier at han ønsker at mennesket skal tilbe ånd og sannhet. Og det har jeg jo fått et bilde på, at jeg ser mange mennesker som tilber Gud, og jeg hører bruser av mennesker som tilber Gud. Altså. Da kan jeg merke at de tilber Gud, altså, de tilber Gud av hele sitt hjerte. Det er ikke fokus på noe annet, men det er bare fokus på Jesus. Og så fikk jeg jo et bilde på, jeg så en sånn helt klar elv da. Og da sa Gud til meg at det er den Hellige Ånds utgytelsen i siste tid, der mennesker skal bli berørt av Guds kraft. Så jeg tror absolutt at vi må ha det. Vi må ha, altså, det er bra med perfeksjonisme til en viss balanse, men Gud må få sin kraft gjennom oss, og vi må miste oss selv. Det du sier der er jo så viktig, det altså å være villig til å dø fra seg selv, og det er jo det vi ser gjennom hele skriften, så ser vi at profetene, de ble stort sett alle, så ble de forkastet, de måtte være døde ifra seg selv. Fordi det var en tjeneste som ikke var egentlig akseptert. Det var først i ettertid at de ble akseptert. Mange av profetene, de profeterte jo begivenheter som var for helt andre tider. Og det var ikke alltid, det var akkurat i den tiden de fikk sin oppfyllelse. Eller vi har jo for eksempel Jona, han profeterte jo om Ninives fall. Men hva gjorde Ninive? Jo, de omvendte seg slik at Gud sparte byen. Og da kan man jo si, Jona var kanskje en falsk profet. Det skjedde jo ikke det som han profeterte. Nei, det er ikke alltid det vi profeterer skjer. Men det er klart, hvis du profeterer dom, altså Gud vil jo, han vil jo at vi skal omvende oss og spare oss for ulykke. Og en annen ting er jo det at når vi taler profetisk, så er det jo mottakerens ansvar også, at du da begynner å handle på det, akkurat som Timoteus. Han kunne fortsatt vært sovende, men han vekte opp nådegavene sine. Han begynte å stride den gode strid ved det profetiske ordet han hadde fått. Nå får vi en sang, og så kommer vi tilbake ganske snart. It's hard to notice when you're out in the rain. All of a sudden, the colors are starting to change. You brought the light, now the darkness is gone. The search is over. You are the miracle I needed so bad, and you
Ja, da tror jeg faktisk vi rekker ikke stort mer enn den sangen vi nå fikk høre. Men i alle fall, Emilie, jeg takker for at du var villig til å komme hit i studio. Jeg håper at du vil få det fint på Profetskolen. Takk skal du ha. At du kan vokse og bli frimodig i både å tale profetisk på markedsplassen, men også at du skal komme inn i en helt ny strøm med musikken din og sangene dine, at du skal få bevege deg ifra ditt hjerte og ikke tenke på hva omstendighetene sier, men at du skal synge sanger som bare berører mennesker på det dype. Og jeg takker også dere som har vært med oss også denne gangen. Vi samles jo på samme sted til samme tid også neste uke, og som sagt, vi har en hjemmeside som du kan gå inn på hvis du ønsker mer informasjon om arbeidet vårt. Så takker jeg for i dag, og håper at du følger med oss, og ta gjerne og skriv inn til oss eller send oss en e-mail hvis du har spørsmål eller kommentarer til det vi driver med. Da takker vi for i dag. Det er et rop som går over jorden. Et rop. Brud, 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 brud. Jeg kaller på deg. Jeg kaller på deg. For kongen kommer. Kongenes konge. Kongenes konge. Han kommer i sin